that you ready. Cause I can see it in your eyes, you're in the right place. Now so come on with the funk, you be willing. You know. Yo lads, hva skjer med meg til Top Place of the Week? Informasjon, folkens, woohoo! Informasjonsvideo, nei, men ja, folkens, jeg skal starte opp Top Place of the Week. Bare med en liten vri denne gangen, så vil det ikke bare være Bed Wars, det vil være alle type Top 5 verdige Minecraft-klipp. Så, for eksempel, hvis du bygger noe kult, og du mener er Top 5 verdige, så gjerne send det inn, alt mulig, fra PP til bygging til Bed Wars, Discovers, you name it, kan vi sende inn da. Og det sender dere da til mailen som kommer på skjermen her nå. Det er da nylig Top 5, alfakrøllhotmail.com for å delta. Kun send en mail, og du må være linket til en YouTube-video som er enten offentlig eller ikke oppført. Klippene dine kan ikke være mer enn 40 sekunder, så har du et klipp mer enn 40 sekunder, så må du reagere deg selv ned til å være 40 sekunder. Helst ha med klipp mer lyd, hvis du har det samme lyd, eller skjer noe kult. Ellers så er det egentlig alt jeg trenger vite da om det. For at jeg skal kunne gjennomføre den serien her nå, så trenger jeg hjelp fra dere. Hvis det er noen der ute som vil hjelpe meg å lage topp 5, en som kan redigere, en som har en fungerende mikrofon, og en som kan hjelpe meg å velge ut de topp 5-klipsene som blir sendt på mailen min, så har du da mulighet til å søke. Du kan da join Discord-serveren som kommer opp i skjermen her nå. Det kommer liksom hver mal eller brusanvisning opp i skjermen her nå på hvordan du gjør det. Og da sender en PM til meg, skriver bla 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 bla. En liten søknad, gjerne vise en video at du kan redigere, noe du har redigert før, og så sender den til meg med en fungerende mic er viktig. Så hvis du da ønsker å bli med på Top 5-teamet, så kan du gjøre det. Du må også være troverdig, jeg må også stole på deg. Så hvis du har liksom, vi liksom ikke er så god kjemi sammen, så fungerer det ikke å søke, uansett hvor flink du er. Men sånn er det. Så det du får av å bli med her, du får en chat til whatever sosiale medier, samt kanalen din hvis du holder på med det. Så jeg setter gjerne pris på det, hvis det er noe som hjelper meg Top 5. Det skal da komme hver søndag fremover. Så det er bare å sende inn klips, alle typer klips, helst Bed Wars klips da, men generelt alle typer Minecraft topp 5 verdige klips som kommer inn på scenen her nå. Så folkens, hvis dere ønsker at jeg skal komme tilbake, gjerne sleng en tommel opp. 150-250 likes, jeg hadde sett utrolig stor pris på, del videoen videre. Og så gjerne skriv en kommentar på om dette er noe du ønsker. Vær så snill. Så jeg kommer til å lese med alle kommentarene, og jeg trenger positivitet for at jeg kommer til å starte opp. Dette er en serie som kommer ved siden av alle mine planlagte serier fremover. Hvis dette er en serie som ønskes, så må dere supporte den. Så ja, ellers har jeg ikke så mye med å si. Det kommer en ny video, jeg vet ikke om det blir Pristene eller Bed Wars video til helgen, men det kommer. Det er også snart Halloween, så nå nærmer seg juletider, så vi får se hva som skjer. Om når jeg kommer til å streame og sånt, det er jeg litt usikker på, men sånn kjapt, jeg kommer til å reminde dere på det nå igjen og litt fremover. Jeg skal da på, hva heter den da? Spillexpo. 11. november, lørdagen, så kommer jeg til å være der. Vi er deilige og et par andre sånne YouTuber, gamle Pipiros-YouTuber. Så det blir hype. Jeg gleder meg utrolig mye til å møte dere igjen. Så hvis dere skal møte meg, så ser jeg sånn her ut. Sånn cirka, tror jeg. Så snakkes vi, folkens. Ha en hjertelig god dag videre, og peace out. Like and subscribe. Was the knight in shining armor in your movie? Would put your lips on mine and love the aftertaste now.